I denne videoen skal jeg vise deg hvordan du digitaliserer tekst. Ved å digitalisere tekst så vil det si at for eksempel teksten står i en bok, og så ønsker du å skanne en setning, en side eller et kapittel i en bok over til digital tekst slik at du kan redigere det, eller du kanskje kan lese det opp med en talesyntese. Heldigvis i samfunnet vårt så blir det mer og mer digital tekst. Men noe tekst, den får du sannsynligvis fremdeles bare på et trykt ark. Så denne filmen her kommer til å vise deg forskjellige måter med forskjellige hjelpemidler å digitalisere trykt tekst til digital tekst. Da skal jeg flytte litt på webkameraet mitt, så du kommer til å få se litt av det jeg skal vise deg i dag. På denne måten håper jeg du får med deg det som er viktig. Jeg skal vise deg en scanner som heter C-Pen. Dette er et verktøy for å skanne enkeltsetninger eller kortere deler av en side. Så skal jeg vise deg en håndskanner som typisk brukes til å skanne en og en side. Eller en god gammel tradisjonell bordskanner som skanner hele sider. La oss begynne med den minste først, nemlig håndskanneren. Nå har jeg tatt fram en bok som du forhåpentligvis ser godt i bildet mitt, og så tar jeg fram denne C-pennen. Men aller først så må vi starte programmet for C-pen. Og den har jeg liggende her. Den heter C-pen Core. Jeg dobbeltklikker på C-pen Core for å starte programmet. Da tar det litt tid før det starter. Hvis vi titter her nede, så tar det litt tid, og nå er den blå. Hvis du ikke finner den her nede, så kan du alltid trykke på pil opp her, og så vil du finne ikonet for C-pen. Da må man høyreklikke på denne her, og så velger man C-pen Core. Da får man opp en del informasjon om denne her, C-pen. Hvis jeg nå går tilbake til C-pen-ikonet, så høyreklikker jeg. Så ser jeg at C-pen er connected, og så går jeg inn her, der det står text to cursor, så går jeg på language settings, og her er det utrolig viktig at norsk bokmål er slått på. Veldig ofte har jeg erfart at norsk bokmål, det er ikke slått på, så da får du ikke æ, ø, å med. Og hvis den ikke er på, så må du gå her på add remove language, og da får man fram en slik oversikt som dette, og så må du bla deg fram til du finner norsk bokmål, og så må du haka, og så må du si done. Og da kommer den altså fram, slik at hvis du høyreklikker her, så går du, nå må jeg ta done der først, her, høyreklikker, text to cursor, language settings, pass på at bokmål er haka altså. Det er superviktig, hvis ikke så blir det nesten håpløst å holde på med, hvis det er jo og ikke er med. Ok, da er programvaren i gang, og jeg tar fram pennen min. Man kan velge om man skanner fra høyre til venstre eller venstre til høyre. Så tar jeg og setter ned C-pennen. Det er en sånn liten detektor på bånd av C-pennen som merker i det øyeblikket jeg trykker ned mot underlaget. Nå skal jeg ta fram Microsoft Word aller først. Sånn, og så skal jeg ha en tom side, slik at teksten jeg skriver inn nå kommer inn i Microsoft Word. Ok, da trykker jeg ned og trykker her. Du ser at det begynner å lyse. Så drar du med jevn tempo over setningen, og så slipper du opp etterpå. Og det som skulle komme der var akkurat det samme som kom fram på skjermen nå. Dette er litt sånn øvelse gjør mester. Nå var det kanskje litt vel stor skrift jeg hadde valgt i dette tilfellet. La oss gå ned på skriftstørrelsen litt, slik at vi kan fortsette. Jeg tar nå neste setning. Tar ned, trykker ned og drar over. Det er en liten sånn strek på C-pennen som viser akkurat den streken skal ligge på linja som blir skannet. Da fikk jeg den.
Og jeg ser at jeg har både æ, ø og med meg, og tar den tredje linja nå, og drar over på denne måten. Kan være veldig greit når man skal ta sitater av noe, slik at man ikke siterer feil. På denne måten så bruker jeg altså denne håndskanneren, denne C-pennen, til å skanne inn teksten inn direkte inn i det programmet jeg måtte ønske. Og det langt fra bare Word man kan bruke. Man inne i programmet, har innsetningspunktet stående der, og så skanner man inn teksten. Så til det neste verktøyet jeg har tenkt å vise deg. Det her en håndskanner. Her esken sånn som han var når jeg kjøpte den. Denne håndskanneren her, som heter HandyScan, den følte det også med en programvare som vi øyeblikkelig skal titte litt mer på. Men denne skanneren fungerer på følgende måte. Man må gjøre en del innstillinger på forhånd, men nå skal jeg starte å bruke skanneren. Jeg trykker da på scan og on-symbolet på toppen av skanneren her. Så det et lite LCD-display som jeg nå venter på skal starte opp. Kanskje jeg skal holde den inne litt mer. Der kommer den. Og nå står det inni her at jeg har batteri, det står at minnekortet står i. Det står at filformatet vil bli JPEG, og det står at jeg foreløpig har skannet null bilder. Legg også merke til at det en strek som viser hvor langt dette området til venstre for streken, der kan jeg ikke skanne. For når vi ser under, så ser vi da en beskrivelse av hvor skanneren begynner. Og det kan av og til være problematisk i forhold til at vi kommer i margen på ting. For eksempel denne boka jeg skal til å skanne nå, har en marg som hvis jeg hadde begynt å skanne, så hadde jeg ikke fått med alt av teksten. Så da må jeg prøve å balansere boka, og dette blir ikke veldig lett akkurat. Men jeg skal prøve. Nå tar jeg, setter skanneren på toppen av siden, så må jeg dra med jevn hastighet nedover mens jeg skanner. Det noen fine hjul under skanneren, så dette går enklere enn hva du skulle tro. Da skal vi se, da begynner jeg, da trykker jeg på scan-knappen når jeg skal begynne å skanne. Da lyser den scan-lampe, jeg drar den sakte nedover med jevn tempo, faktisk ikke alt for sakte. Når han kommer på slutten av siden, så bare venter jeg litt. Og da står det plutselig nå et ett-tall inne i displayet mitt her. Det står et ett-tall, det vil si at jeg har skannet en side. Da blar jeg om til neste side. Jeg kan godt tipse på at det lønner seg å ha en ensfarvet område ved siden av det området der du skanner, for skanneren i mitt tilfelle her nå bredere enn boka mi. Og så gjør jeg dette her en gang til. Jeg trykker på scan-knappen i det jeg klar for å skanne. Det lyser en lampe, jeg drar sakte nedover. Og når jeg ferdig, så bare venter jeg litt, står stille, til det kommer et totall inne i scannervinduet mitt. Nå skal ikke jeg scanne mer enn disse to sidene i denne boka, så nå tar jeg rett og slett denne her, og så kan jeg enten ta ut minnekortet som inne i scanneren her, og sette den inn i en adapter og så inn i PC-en, eller jeg kan koble til via en inngang, via en USB-ledning her nå, som jeg nå skal koble denne skanneren til PC-en min, og så skal jeg kopiere disse JPEG-bildene over til datamaskinen. Da har jeg fått gått inn i datamaskinen min. Jeg har da fått fram en flyttbar disk J, som skanneren min. Jeg går inn i en mappe, og to. Og der inne ligger nå disse to sidene mine som bilder. Da tar jeg og kopierer de. Eller jeg flytter de, jeg vil ikke ha det igjen på skanneren. Ctrl X for å klippe det ut. Så går jeg inn på min egen harddisk. Her har jeg laget en mappe som heter bok. Og der går jeg og trykker Ctrl V, så jeg limt inn disse her. Nå skal jeg starte opp et program som følte med min håndskanner. Og denne programvaren den heter Abbey Final Reader.
Fine Reader, unnskyld. Nå skal jeg åpne den, og dette her er et konverteringsprogram. Og da skal jeg velge den funksjonen her som heter Convert to Microsoft Word. På denne måten. Og så må jeg bla meg fram til den mappa som jeg nå la fra meg bildene mine i, nemlig mappa bok. Da tar jeg og merker de to bildene, og så trykker jeg på åpne. Viktig, hvis vi titter oppe til her, begynner jeg nå å skanne av seg selv, ser vi. Det er viktig at hvis vi titter oppe til venstre, at vi har valgt Norwegian som språk og Convert to Microsoft Word. Av og til så har den tendens til å stå på engelsk her oppe. Og nå ser vi, hvis vi maksimerer Word, som nå har åpnet seg, her har den faktisk på en veldig god måte konvertert dette her til tekst i Microsoft Word, som jeg for eksempel kan lese opp med en talesyntese. Det er noen som er uthevet, det er noen som er kursive og så videre. Det får vi heller leve med og rette opp etter hvert. Jo mer stødig man drar denne skanneren over, jo mer godt underlag den er på, jo bedre blir kvaliteten på håndskanneren. Men hvis du skal kopiere en helt kapittel i en bok, for eksempel, og skal ha digitalisert den, så går det uten problem å gjøre med håndskanneren, men da anbefaler jeg å bruke en bordskanner. Nå tenkte jeg skulle vise deg hvordan du skal bruke denne bordskanneren til å skanne eller digitalisere trykt tekst. Nå har jeg plassert en bok på en skanner foran meg. En litt sånn spesiell skanner der du faktisk ser hva som skjer. Jeg har lagt to boksider inntil hverandre. Så lar jeg den nå ligge stille. Jeg bruker det samme programmet som heter Abbey Fine Reader. Dette er et program som fulgte med håndskanneren min, men det finnes mange andre også. Du har det mest kjente som heter OmniPage, som koster en del kroner. Men du trenger altså et OCR, Optical Character Recognition, program for å gjøre dette her. Her ligger boksiden. Jeg trykker nå på ikonet her oppe, som heter Scan to Word. Trykker på den. Min scanner er litt treg, så den kommer opp da. Kan hende at du må nå gå inn og velge hvilken scanner du har tenkt å bruke, hvis du brukte håndskanneren sist. Men etter hvert her nå, så begynner scanneren å gå, går over teksten, scanner dette her til et bilde, og så slår tekstgjenkjenningen inn og konverterer teksten over til bokstaver forhåpentligvis i dette her. Skal vi se, kanskje jeg glemte å trykke på knappen scan, det nok lurt her nede. Da trykker jeg på knappen scan her nede, og så begynner, hvis vi ser på scanneren her nå på videofilmen, så begynner scanneren å gjøre seg klar, og så scanner den over hele teksten min. Sakte men sikkert, gjør dette her nå først om til et bilde, og etter den er ferdig med et bilde, så vil denne prosessen i dette programmet, Abby, vil nå ta over. Nå trykker jeg på close her, så kan jeg gå inn. Jeg kunne godt skanna en side til og en tides til med en gang, men nå trykker jeg på close, og i det jeg trykker på close, så begynner bearbeidelsen. Og jeg ser her at bildet er litt uskarpt, så jeg skulle nok støtte opp noe mer bøker under for å få til et jevnt trykk. Det er litt vanskelig med bøker som har denne bretten på midten, det er enklere med A4-ark som legges inn i skanneren. Og han snur faktisk teksten automatisk for meg. Han skjønner at boka er satt inn i skanneren i 90 grader i forhold til hva som egentlig er forventet. Og nå ser vi på skjermen min at nå jobber han seg gjennom all teksten, kjenner igjen bokstavene, og her ser vi at han sliter litt i det blå området borte til venstre. Og her, oi, dette ble ikke veldig bra. Nå skal vi maksimere her. Den siden, dette ble ikke mye å skryte av. Rett og slett.
Vi får heller si at dette skyldes at jeg ikke hadde trykt den nok på plass. Med et godt program og et godt anlegg, litt bedre enn hva jeg hadde her nå, så ville du fått en mye bedre gjenkjenning. For dette her jo rett og slett ikke brukernes. Så jeg sier ikke lagre, og så prøver jeg å konvertere her en gang til, og det blir jo selvfølgelig like ille. Jeg må nok spille inn teksten en gang til, i en litt mer, der jeg klemmer litt mer sammen, enn hva jeg gjorde akkurat i dette her. Men det avhenger av hvor god scanner du har. De fleste scannere faktisk fungerer ordentlig, altså. Men du må lære deg litt om hvordan man gjør. I utgangspunktet skal du holde med 300 dpi i en sånn scannersituasjon. Da har du fått se tre forskjellige måter å scanne på. Det var håndscanneren, som ser sånn ut. Det var C-pennen, og det var bordscanneren. Og da håper jeg du har fått en liten innblikk i hvordan du kan digitalisere tekst.